ut overalt. Don't you remember? Do you remember? Just bring it back. Just bring it back. Just bring it. Ah, it's hot. Brennende hot her. Dette er min tjukkarm. Hæ? Jeg liker ikke så frodig, hva? Jeg kan ikke se hvor dette er. Har du vært der? Med meg? Hæ? I don't understand. Har du stått oppe der? Har du kjørt den i sidevagen? Nei! Er det kong Harald? Stakkar, da spør du kong Harald. Hva? I don't know. Hallo, jeg også har et liv. Jeg har et liv med Ida. Så må vi sammenligne med deg, spør Tror du klarer å åpne den sånn? I don't think so. Klarer du ikke? Åh, jeg føler at kneggen min knekker. Jeg tør ikke se. Get down on the floor and give me some arm heavy now. Ta den i vennen. Hei, hei, potato! Ja, right, I'm from English. Jeg har det full. Nei, ja, bonjour, bonjour, pomme de terre. Pomme de terre. Ok, bonjour, bonjour, pomme de terre. Hva er det? Det var magen din. Tenk så gir det gul, eller Chinese-mage. Det er ikke magen din. Det er det. Grønn fylle. Det er litt masse rart jeg tenker på egentlig. Tenk at jeg tenker på hvor mange rare ting jeg tenker på. Om jeg er gal, tenk om jeg er gal. Er jeg gal? Du kan plystre. Nei, du kan ikke. Nei, det er du som heller ikke kan plystre. Just like me. High five. Slapp deg, bitch. Jeg sa slapp it high. Husker ikke du? Ja. Du synger jeg puster nasjonalsungen. Framtongen. Dette gjør vi elsker på pluss. På pluss? Nei, du får ikke plystre. Det er
It's my moment. Slavery. Gjør du ikke det? Hjelp meg. Kaka, jeg har en idé. Ja. Meg og deg skal oppfinne få store pupper på Og du har hatt en gris før? Nei. Bak da. Hva er det synd på? Ja, men jeg fikk ikke takten, men det er jo altså. Hammer, hen, før min bedroom, Hva som skjer hvis du drukner en fisk? De kan ikke drukne, de lever i vannet. Ja. Kan? Nei, ser ikke meg. Er det fint? Vent da. Hva? Men du vil ikke stå og leppe? Nei, du må ikke le. Nei, men jeg klarer ikke le. Æsj, nei. Er det ferdig? Kan jeg si meg selv? Nei, jeg har nettopp renset ansiktet. Din kline.